Velkommen til Trådnes turtips. I dag så skal jeg prate om gassbeholdere. Gassapparater er definitivt blant de mest populære brennerne som folk bruker i friluftsliv. Og det er forskjellige grunner til det. En av hovedgrunnene er at gass er lett tilgjengelig, det er forholdsvis sikkert, det er ganske renslig, og det virker ganske effektivt uten at du trenger å gjøre så mye for det. Men det selvfølgelig finnes også en del begrensninger med det, blant annet, eller først og fremst er det at det er lite egnet på vinterstid. Og du må drasse med deg en ganske stor beholder som er i metall. Og det beholderen jeg skal tenke å snakke litt om i dag. Sånn, først og fremst så finnes det to forskjellige systemer. Det ene systemet er fra Camping Gas. Det er et system der du presser på og låser fast den koblingen mot brenneren her oppe, mens det andre systemet er da gjenga, det vil si at du gjenger på plass denne koblingen mot brenneren. Og hvis vi ser på systemet i detalj, så ser vi at den ene ser ganske like ut, men den ene har da gjenge, og den andre har ikke gjenge. Så de passer da altså ikke sammen. Den uten gjenge, altså en campinggas, den har da sånne merker på innsida, så at du kan få trykt fast koblingen på den. Så vidt jeg vet, så er det nesten bare campinggas som lager brennere for campinggassystemet, så den er ikke så veldig vanlig. Men i hvert fall så er det viktig at den kjenner forskjellen på det. Derimot den gjenga-varianten, den er ganske vanlig. Det er de fleste andre bruker altså da det systemet, uavhengig av merke og modell. Det er den ene viktige biten å huske på, at du altså velger rett type. At du sjekker det før du handler, og at du vet hva du skal kikke etter. Videre så selve gassbeholderen lever altså i mange forskjellige varianter, men det er hovedsakelig 3 varianter som du bruker for turbruk. Det er den aller minste, som er, nå husker jeg faktisk ikke om det er 90 eller 100 gram, men det stender kanskje på den her. 100 gram, ja. Det er 100 gram på den her. Så 100 gram med gass. Selve beholderen veger i tillegg litt ekstra. Så har du denne her, mellomstørrelsen, som er da 230 gram, det vil si 230 gram med gass. Og til slutt, den største, som er på 450 gram. Formfaktoren er slik at disse to her er like i bredde, men det er forskjellige høyde på dem. Mens den minste da er både smalere og lågere, så den tar litt mindre plass. Og dette er selvfølgelig mengden av gass som du får med, bestemmer da lenge du kan bruke dem. Skal du på en dagstur eller en helgetur, så vil denne 100 gramsen normalt holde. Skal du på en vekestur, der du kanskje ikke skal brenne mange ganger om dagen, så vil en 230 grams være god nok. Men skal du på en lengre tur, så kan det hende at det lønner seg å velge en 450 grams variant i stedet. Det er hovedregelen. Det som jeg vil anbefale at du gjør, er at du tester ut brenneren din ute, og så koker du opp 1 liter vatten, og så ser du da og måler vekta på denne her, på beholderen din, både før og etter på en kjøkkenvekt, og så ser du hvor mye gass du faktisk skal bruke for å koke opp 1 liter. Og da er det, kan du gange det med antall ganger du skal bruke en brenner i løpet av
naturen, og så kan du ut fra det gi et anslag på minimumsbehovet ditt for gass. Og så lønner det seg selvfølgelig å da beregne et visst antall over det, slik at du er på den sikre siden. Men da, ut fra det så kan du da bedømme hvilke disse her typene variantene som det er naturlig å velge på den turen du har tenkt deg på. Ellers er det også noen fabrikanter, og da er det hovedsakelig Primus, i hvert fall som jeg tenker på, som da leverer forskjellige versjoner av gass, som da er fargekodet. Her har vi da en grønn, en rød og en brun. Det er da blandingsforholdet mellom butan og propan, som bestemmer disse her, og dette her, den grønne, er da en såkalt sommergass, det vil si den er ikke veldig egnet når det blir litt kjølig. Den røde er sånn, den vil fungere ganske greit, selv når det er ganske, ned mot 4-5 plussgrader i hvert fall. Og den siste vintergassen, den skal da fungere ned mot under null. Det som er greia på dette her, er det at når du bruker opp gass, så skaper det en kjemisk reaksjon som gjør at disse her tiltrekker seg kulde, så kaller det. Altså at disse selve beholderen blir kjøligere enn omgivelsene. Og det gjør at effekten avtar. For å få maksimal effekt så må man ha en gassblanding lik denne her kanskje, men den vil da bli veldig ømtålig for den nedkjølingen, mens den brune her da er blandet. I tillegg så er den her konstruert på en annen måte. Det ligger da, jeg tror det er et lite papir inni her for å få større overflate, som gjør at den her tåler nedkjølingen mye bedre. Så utgangspunktet, denne her bruker du hvis du holder deg i lavlandet på tur, sommerstid. Den her kan du bruke både i låglandet og i fjellet. Den tåler temperaturer som gjør at du kan bruke den både vår, sommer og høst. Og den siste her, vi bare har samme bruksområde som denne her i utgangspunktet, men kan tåle litt kraftigere nedkjøling. Jeg har brukt den ned mot -10 og fått en effekt av den, men det er ikke noe kjempeeffekt. En annen ting som skal være klar over i forhold til effekt på gass, er at når den her er full, så er trykket størst. Etter hvert som den tømmes, så vil trykket bli mindre, og det vil også gi en svakere effekt. Og det er viktig å huske på. De fleste vil nok velge en sånn beholder som dette her, for det vil være samsvaret med det naturlige bruksområdet for gass. Samtidig så vet jeg det at enkelte bruker foretrekker å bruke gass når du kommer opp i store høgder, og da snakker vi om høgder godt over det du finner i Norge, for det har vist seg å være ganske effektivt, og da vil nok kanskje denne her være naturlig første valg, samtidig så det vil være et godt valg på vinteren hvis den ønsker å teste ut og bruke gass da. Men jeg tror ikke vi ville satset på gass som en mulighet for oss å fyre opp med på en overnattingstur. Da vil jeg heller bruke det til dagstur. Det som mange ser på som et minus med disse gassbeholderne her, er at de er tunge. Ja, det er metall. Og jeg har også sett eksempler på at folk faktisk lar dem ligge igjen ute i naturen, og det hører jo ikke hjemme. Har du klart å bære med deg ut, så må du jaggu klare å bære med deg hjem. Men hvis du, etter at den her er tom, eller du får aldri tømt den 100%, det er umulig å få til omtrent, men etter at du har tømt den ganske brukbart, så lønner det seg da også stikke hål på den, slik at den gassen som eventuelt er der kan slippe ut, så ikke den utgjør noen eventuell fare eller lekkasje i sekken, hvis det skulle være fare. Men beholder du den her beskyttelseshetta på, så vil det være god beskyttelse mot akkurat det i tillegg. Men da stikker du hål på den med en skarp stein, eller med
ja, en syl eller tilsvarende. Skrutrekker kanskje. Og hvis du har en litt dårlig gammel kniv, så kan du selvfølgelig bruke det også. Og da kan du kaste dette her sammen med metallavfallet hjemme. Og hvis ikke du har lyst til å stikke hår på den, og ikke tar sjanse på det, så kan du bare levere den sammen med spesialavfallet. Det i utgangspunktet det som å si om dette her. Jeg har testet ut prøvd litt forskjellig, blant annet det også å bruke varmeelement på disse her når de blir kalde. Det gir en liten ekstra effekt, men ikke sånn kjempemye, så jeg vet ikke hvor mye det egentlig er verdt å bruke. Tipset derimot å holde den på huet, slik at gassen da renner ut, for det jo en flytvannsform på disse her, så lenge det er under trykk. Ja, og da tenker jeg at jeg kommer med noen tips rundt dette med gassemballasje. Et siste bonustriks der at Jetboil, som en av disse her leverandører av gass, de leverer også en sånn liten måler som du kan koble på disse gjenga-variantene for å sjekke hvor mye gass du har igjen. Men det kan også måle ut bare på kjøkkenvekta hjemme, for du vet hvor mye gass disse her skal inneholde. Disse her inneholder altså 230 gram, og hvis det da viser seg at den pluss vekta på emballasjen, så når du tar det du gjør da, når du kjøper den her ny, så måler du vekta på den, så vet du akkurat hvor mye den veger. Den kan du da skrive for eksempel under her med sprittusj, at det den reelle vekta på den, så kan du måle den senere, og så ser du hvor mye gass som har blitt bruket på den. Og da vet du så mye har igjen. Så hvis du da sier at du bruker kanskje 15-20 gram for å koke opp en liter med vatten, så vet du at hvis du har 15-20 gram igjen, så det sannsynligvis litt for lite, for du klarer sjelden å få tømt ut det. Men det kan godt hende du klarer det. Ok. Dagens turtips ifra Trondheim. Synes disse turtipsene her, eller andre turtips som vi har, nyttige og gode, så ta gjerne også klikk på den like-knappen, og del dem gjerne med andre, slik at andre også får greie på disse tipsene. Da ønsker jeg bare god tur, og så møtes vi igjen i neste turtips. Takk for meg.